Nå får vi besøk av Kolbjørn Giske Ødegård fra Nordea Markets. Hei, Kolbjørn. Velkommen. Takk, takk. Skal bare få litt orden på papiren her. Det sånn, ja. Lakseprisen, ja. Den har jo vært veldig volatil siste tiden. Den var jo opp i 80 kroner kiloen, og så plutselig har falt ned til 60 i løpet av ganske kort tid. Hva grunnen til den volatiliteten vi ser i markedet? Nei, det jo fordi at man har gått... Man startet året på et veldig lavt nivå, lavt 50-tall. Og veldig mange markeder, inklusive meg selv, regner nok med at vi kommer til å ligge godt under 60 kroner, på, helt ned mot 50 kroner i, gjennom 2016. Og så har det vist at produksjonsveksten har vært noe svakere enn forventet på starten av året, og så har markedet respondert mye, mye sterkere på de lave prisene enn forventet. Derfor så dro markedet prisene egentlig nesten kontinuerlig fra midten av februar og fram til slutten av mai, så økte prisene med bortimot 20 kroner per kilo. Mm. Ja. Jeg tror du uttalte i går eller forrige år at estimatene for andre kvartal skal opp. Mm. Har du gjort noen endringer i dine estimater? Nei, men jeg ser at de estimater vi hadde ved inngangen til, til kvartalet var for forsiktige for at vi hadde estimat på rundt 62 kroner. Det er også ganske likt med konsensus i markedet. Og alt tyder på at lakseprisene kommer til å komme på høyt 60-tall, og da ligger det kort at estimatet skal opp. Ja. Ja. Er det noen, altså hva tror du om markedet fremover, sånn ut året? Jeg tror det er veldig vanskelig å ha veldig fasttømret mening om det. Jeg sa det tidligere i dag i en sammenheng jeg var, at septemberprisen kan bli alltid fra 45 til 65. Mm. Det er alt dette som både hvor sterkt markedet responderer på volym, hvor stor volym er tilgjengelig. Men også det kommer til å være volatilt, men sånn som det ser ut nå, så ser det ut som at prisnivået generelt kommer til å ligge høyere enn det som markedet ligger inne med per i dag, forventninger for andre halvår. Hva er ditt syn på oppdrettsaksjene? Nei, altså vi har siste tiden hatt et positivt syn på aksjene. Vi mener at for de prisforutsetningene som vi tidligere lå inne med, ja. Erkjente vi ganske fort i vår at det var for pessimistisk i forhold til det vi faktisk så i markedet. Og utifra det så mener vi mener fortsatt at det der er det er kanskje ikke doblingskandidater vi snakker om, men vi mener fortsatt at det er et attraktiv case. Noen er nært fullpriset selvfølgelig, andre er, som Lere som vi trekte fram på tidligere i dag, er jo case vi mener fortsatt er en signifikant oppside i det. Er det andre aksjer enn Lerøy som du ser potensielle oppside i? Ja da, vi ser oppside i selskap som Kamanchaka for eksempel. Mm. Vi har nylig oppgradert Bakkafrost i kjøp. Ja. Så der er flere aksjer som vi mener er oppside i. Også en annen ting er jo, om ikke på en måte det er alle aksjer som er kanskje 30-40% oppside i, kanskje man snakker om 10-12-15, Så er det en annen ting som er attraktivt, det er at selskapet har veldig lavt gjeldsnivå, en veldig sterk kontantstrøm og et veldig godt dividendepotensial. Ja. Er det noen lakseaksjer eller oppdrettsaksjer som investorene bør holde seg unna? Foreløpig så har vi vel egentlig en hold-anbefaling bare, og det er på SalMar da. Ja. For den gikk veldig mye på kort tid da. Så, men ellers, generelt sett så er vi ganske positive. Så. Nå skal det jo utredes en såkalt lakseskatt. Hva effekt kan den få på markedet, tror du? Eller hva er ditt syn på den? Nei, altså det er klart at det, når man ikke aner hverken innretninger eller styrken på en sånn skatt, så skaper jo det en betydelig usikkerhet i markedet. Det så vi jo på en måte. Tok aksjemarkedet litt med en gang den kom, og så har den på en måte litt sånn fokus på en måte glidt litt over. Ja. Så nå er det to år frem da, til at man skal konkludere på det her. Mm. Og så får vi se hvilke utredninger, hvilke konklusjoner som man gjør da, og hvordan man velger å innrette det. Ja. Har du opparbeidet eget syn på landbasert oppdrett? Vi ser jo at for eksempel Atlantic Sapphire, et selskap som
lite I vinden och och blir mer och mer omtalt och ska driva med landbaserat uppdrett I Florida bland annat. Vad tänker du om det? Nej, jag tänker att det är ett väldigt spännande initiativ och det är ett logiskt initiativ när det är att växten på traditionell sjöbaserat uppdrett flatar helt ut och priserna stiger sånn som de har gjort. Så vill helt logiskt att man söker alternativ växtmöjligheter och så har man gått ett långt stycke med att producera hålla fisken längre på land större och större smolt och man sån recirkuleringsteknologin har tagit 20 mil steg de senaste åren så där är många goda initiativ men så är det också fel att säga att det är väl ingen som har tagit klart och uppskalera. Man har klart för längst klart att producera fisken upp till 5 kilo på land, men det är väldigt små kvantum. Ja. Så det som på något sätt är inte så väldigt bekymrad för kostnaderna för det att det är hanterbart, men det som blir den stora testen, det blir rätt och slett execution. Ja. Hur klarar man det här ja. I med 10 000 ton, med 50 000 ton, med 100 000 ton. Ja, så det där är på något sätt juryn fortsatt ute. Ja. Strålande. Tack för att du kom till oss. Ja. Väldigt bra.